Velkommen til en luftig opplevelse for hele familien. Nå står vi på Europas lengste Via Ferrata-hengebru. Og så skal vi ta dere videre opp Via Ferrata. Og hvis du ønsker en ekstra utfordring, så har vi tre ulike vanskelighetsgrader hvor du virkelig kan få prøve deg. Nå har vi klatret helt til toppen. Her hos oss kan du fly uansett. Velkommen til oss. Gå inn på viaferatahallenkanalen.no og bok tur i dag.